navn er Robin Olsen, og jeg er da leder for PostNord i Norge. Og I den sammenhengen her er jo egentlig å fortelle litt om hvordan PostNord har jobbet med digitale plattformer og digitale løsninger. Dette endrer jo hele tankesettet, også for oss som selskap, hvordan vi innretter tjenestene og innretter våre løsninger fremover. Essensen er vel hvordan vi har jobbet med digitale tjenester, koblet opp med de fysiske plattformene vi har innenfor kommunikasjon og logistikk, og hvordan det skaper verdi for forbrukere og våre kunder. Dagens tema er jo rask digital utvikling, og det er jo klart at vi er jo et eksempel på hvordan vi har drevet dette hos oss, og hvordan det kan trekkes parallelt til andre bransjer. Det å tenke teknologi i forhold til datafangst, altså Internet of Things, sett i sammenheng med digitale plattformer, og API-management, og hvordan man jobber inn mot digitale plattformer. Det å søke teknologisk innsikt. For en ting man har eksisterende forretningsmodeller som utfordres, og det er jo klart det å bruke ny teknologi muliggjør nye forretningsmodeller. Og det betyr at ledelsen i mange selskaper må ta innover seg egentlig litt mer innsikt når det gjelder mulighetene som finnes i teknologien.